han er liksom blitt noe stolt. Liksom jeg var hjemme en dag for å kjøpe noe annet. Det var uset på 5 sekunder, og det var liksom... Jeg ville ha fått noen hengende på hodet, og det var jeg som følte det gøy. Men jeg kunne ikke, det var jeg, ja. Og, men han hadde det helt... Mehr Wort, ja.